løp. V5-4 Tangstad-Berlin kommet av gård opp med galopp for nummer 3 Trons Balder. Galopp også for nummer 2 Verdal Sulfia. 6 Sulfspika sammen med nummer 8 Billomen som kjører litt der fremme. Så galopperer nummer 6 Sulfspika. Fint igjennom på andre rekke. Nummer 11 Førlands Faksa med som tredje hest. 5 Lomme Brun. Dette for da så nummer 7 Peppe Evi. Har innvendig seg igjen, nummer 6 Sulfspika som er ned igjen, slags han utvendig fjerde på, nummer 1 Holte Mina. Utens Borg også tenkt seg med nummer 5 Lommerund, da blir han utvendig på nummer 7 Peppe Evi. 8 Bill Lomen der fremme, 8 Bill Lomen som kommer opp og passerer plass til 500 meter, på etter 26,2. Utens Borg kommer da, nå 11, Førlands Faksa, kommer opp utvendig på nummer 8 Bill Lomen, faktisk det nummer 6 Sulfspika, dette 5 Lommerund. Dette er også i tredje utvendig, nummer 7 Peppe Evi har innvendig seg igjen, nummer 6 Sulfspika som i sin rykk har nummer 1 Holte Mina. Fjerde par utvendig etter hvert på nummer 4 Paul Fax, dette er plass og nummer 10 Baito. Hesten er nå straks ut på siste bortre langside, fortsatt med nummer 8 Billomen som har utvendig nummer 11 Førlands Faxa. I rykk på det av 6 Sulfspika, utvendig 5 Lommerund, tredje par utvendig er det på nummer 7 Peppe Evi. Med trykk i front nå fra nummer 11 Førlands Faksa til nummer 8 Billom. Inn mot den siste svingen med nummer 8 Billomen. De første 1000 går etter 26,2. Bra trykk i løpet her til galopperer nummer 5 Lommerund. Derfor satt nummer 8 Billomen som utvendig har nummer 11 Førlands Faksa. Faktisk for oss nummer 6 Sulfspika. Via sporene kommer nå nummer 7 Peppe. Vi har med seg fremover nummer 10 Paito. Rundt den siste svingen med nummer 8 Billomen, 11 Førlands Faksa lenger ut, nummer 6 Sulfspika, 7 Peppe Evi, 10 Paito, redder vi nå, svinger ut mot oppløp. Tidlig på oppløpet, 8 Billomen, har lengten til nummer 11 Førlands Faksa, bakfra nummer 10 Paito, men 8 Billomen fortsatt, 11 Førlands Faksa forsøker å gå i nærkamp, gjør også det, 11 Førlands Faksa, 8 Billomen, det står og veier her kort før mål, helt jevnt i mål mellom nummer 8 Billomen som holder unna på 11 Førlands Faksa.